En riktig god morgen og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen denne onsdagen. Mitt navn er Benedikte Storm Bamvik, og med meg har jeg aksjekommentator Karl Johan Molnes. Etter hvert så får vi også med oss konsernsjef i Sparebank 1 SR Bank, Benedikte Skilbred Fasmer. Før vi setter i gang med dagens program så skal vi ta en kjapp titt på Oslo Børs, som endte gårsdagen med en nedgang på 0,5%. Der fikk Borr og Shelf Drilling kraftig juling etter at verdens største oljeselskap, Saudi Aramco, meldte at de stanser investeringene som skal øke Saudi-Arabias produksjonskapasitet. I dag så ventet Nordnet-analytiker Roger Berntsen at Oslo Børs ville åpne flatt. På Wall Street var det blandet tirsdag kveld, der investorene nå venter spent på dagens rentebeslutning i Fed, der mange forventer at den amerikanske sentralbanken skal holde renten i ro. Etter handelsslutt så var det de to teknologikjempene Microsoft og Google-eier Alphabet som skulle ut i resultatdelen. Førstnevnte økte omsetningen med over 17% sammenlignet med samme kvartal i fjor, med en omsetning på 62 milliarder dollar. Dette var også over analytikernes forventninger i forkant av tallslippet. Alphabet-aksjen derimot, den raste i etterhandelen da en gjenoppretting innen digital markedsføring ikke levde opp til analytikernes høye forventninger. Aksjefallet på 6% kom til tross for at selskapet rapporterte om en økning i salget for fjerde kvartal. I Asia og Stillehavsområdet er det en blandet stemning onsdag morgen, men i Australia så ble det satt ny børsrekord i løpet av morgentimene. Bakgrunnen for oppgangen er inflasjonstallene for fjerde kvartal, som var lavere enn ventet på 4,1%. Ellers så er Shanghai Composite i Kina ned 0,7%, Hang Seng i Hongkong ned 1,33% og Nikkei i Japan stiger omtrent 0,1%. Når det gjelder oljeprisen så har den ligget i minus mer eller mindre siden midnatt, og et fat nordsjøolje handles nå 42 dollar og 19 cent, ned 0,2% for dagen. Her hjemme er jo også da resultatsesongen i gang, og i løpet av morgentimene kom Borregaard med et tall som viste at selskapet satt igjen med 135 millioner kroner på bunnlinjen i fjerde kvartal. Det er en nedgang fra 210 millioner samme med periode året før, men slo likevel analytikernes forventninger som ventet et resultat før skatt på 129 millioner kroner. DNB var også ute med tall i dag, der de la frem et resultat før skatt på 11,4 milliarder kroner i fjerde kvartal, mot en forventning på litt over 12 milliarder kroner, ifølge estimater innhentet av Infront. Banken melder også om rekordutbytte, da utbyttet fra fjoråret blir på 16 kroner per aksje, tilsvarende 24,7 milliarder kroner til sammen. Samtidig så viser konsernresultatet i Sparebank 1-gruppen for fjerde kvartal et fall på nærmere 90%. For hele 2023 så fikk konsernet resultat etter skatt på 246 millioner kroner, ned fra 1,4 milliarder i 2022. Årsaken til voldsomme fallet i bunnlinjen kommer av at Sparebank 1-gruppen har foretatt en verdivurdering av det felleskontrollerte selskapet Kredinor. Den oppdaterte verdien medfører en nedskrivning av eierpost, har en negativ resultateffekt på 769 millioner kroner i fjerde kvartal 2023 og for hele året. Karl Johan, det er jo ikke manko på nyheter i dag, vil jeg si. Vi kan jo starte litt med DNB-tallene, da. Ja, ta DNB. Og ja. Det er alltid sånn med DNB-tall at det er alltid en eller to linjer som overrasker. Men denne gangen er det ingen overraskelser, og det er jo mange ting å holde styr på i en bank. Mm. Det eneste som største avviket er at utbyttet kommer inn på 16 kroner per aksje i forhold til 14,10. Og ellers så er det liksom EPS på 6,02 mot forventet 5,90 og core earnings på 11,9 milliarder mot 12,2. Så alt her er egentlig så på stell at det virker som at de har hatt veldig god kontakt med analytikerne. Da. Mm, og så virker det som at de tok tapsavsetninger på 920 millioner kroner etter kvartalet. Som forventet. Ja, som forventet. Det var ikke noe stort avvik fra konsensus der. Og det er jo et tall som kan hoppe og sprette rundt ganske mye. Mm. Ja. Så det er no news, og det er jo gode nyheter da, så det er jo de som for DNB-aksjonene ser det positivt, det er de som betaler for dette her, det er jo de gamle kundene i S-banken som løper over til Bulderbank og i hopetall da, milliarder for per uke, så det er jo bevegelse i bankmarkedet, og det skal vi jo snakke om senere her, så det er jo positivt at det skjer noe da, men DNB har jo tradisjon da for å miste markedsandeler, kanskje med 1% i året, og etter når det går 10 år så kjøper de seg opp en bank, og så har de noe å tære på da, i de neste 5-10 årene. Så det er jo akkurat som det har vært før, Nordlandsbanken kjøper, konsoliderer, mister andeler etter løpet etter hvert, og sånn er det.
Da kan vi jo gå litt grann over til Wall Street i går. Ja, i USA, ja. Nå, som kom, nå begynner liksom popper snart bobler her. Altså, det største avviket i går var jo AMD, da. Og der har jo de chipsalg da, for 2023 på Artificial Intelligence chips da, på 2 milliarder dollar. Og guidance da, for 2024 på 3,5 milliarder. Der har forventningen vært helt opp i 8 milliarder. Husk på Nvidia selger for 30 milliarder dollar. Så det er jo, og det har jo metterspørselen å gjøre da. Men det aller viktigste er jo at myndighetene begynner å gå etter disse selskapene. 6% av, det var veldig sterk vekst i Azure i Microsoft sine tall på skytjenester. Og den ekstraordinære veksten kommer jo fra salg til egne selskaper, oppstartsselskaper som OpenAI da. Og der sendte jo FTC, Federal Trade Commission, for 2 uker siden et brev. Der ga de 45 dagers frist med å komme med svar på hva de holder på med, fordi at nå gjør de akkurat det samme som Cisco og Lucent og disse selskapene holdt på med under TMT-boblene og begynte å komme mot slutten av boblene. Så startet de oppstartsselskaper som de da hentet inn penger til fra markedene da, fra aksjemarkedet og fra utenforstående, så solgte de sine egne produkter til disse her. Og det er jo de samme folkene som sitter der, han som en av de største tech-investorene på den tiden var Rob Gensler i T. Rowe Price. Han er jo bror til Gary Gensler som i SEC. Han er en av toppen i T. Rowe Price. De snakker jo sammen, og når de ser det sammen, det er jo ingen som har tjent med den ustabiliteten og få bobletendenser. Og hvis du da kan få punktere bobler før dette her blir helt crazy, så tjener alle på det, for dette her har tatt helt av. Altså, AMD er jo et selskap som ikke tjener noe særlig med penger heller. Og Microsoft er også snart P40, det skal ikke betale så mye. Og så er det Alphabet som kommer tall også, da, og der er jo det, de har jo problemer med å hoppe av den brennende plattformen sin da, de tjener alt for godt på annonser til at de skal bli et AI-selskap, og skuffer jo da, fordi at de får jo ikke dette her skikkelig i gang. Da. Så det, ja, for de sier at de skal bruke AI til analyse og finans. Det, ja, men det er klart, når du har så mye penger fra annonser, så er det veldig vanskelig å kvitte seg med det, for de ser jo ikke helt den store nytten av dette her. Det er jo kunstig intelligens og disse large language models. Det er, ja, du får noen abonnement, men kids er ikke imponert over ChatGPT, men det er klart du trenger jo effektivisere kontorarbeid. Nå har vi kanskje 40 år effektivisert produksjon, da, men det er jo ingen som har gått i gang å effektivisere kontorarbeidet. Og hvis du da, som oljefondet mot Tangen sier, at bruk ChatGPT og finne ut hvordan du kan gjøre, du kan liksom effektivisere jobben din med 15%, det betyr jo at de har tenkt å kutte ned 15% av stillingene. Og det er jo mye lettere å be ChatGPT gjøre det, hvis du selv ikke finner ut av det, så er det mye lettere å bruke noe sånt enn å hyre en konsulent til å komme inn, for det er umulig å finne ut hva som skjer på et kontor. Så jeg tror dette går på at du kan bruke det som et verktøy til å gjøre. Vi må liksom bli mer effektive, for det er så mange som pensjonerer seg, og da må du prøve å gjøre jobben med litt færre folk. Fordi at det er for mange som pensjonerer seg, og det er for få unge da, til å ta over jobben. Og da, det er en fin unnskyldning da, til å effektivisere kontorarbeid, salgsarbeid og sånne ting der det sitter alt for mange, det man kan kalle sånn der, hva skal jeg si da, bompengeoperatører, som sitter der og sitter i sin lille og henter inn noen penger, mens det egentlig skulle vært effektivisert for lenge siden. Men vi ser jo på, når du snakker om AI og generativ AI, det ble jo veldig stort i fjor her gitt, og da begynte jo alle å ta det inn selskapene, store selskaper, små selskaper, alle skulle bygge på det. Ja. Og så har det jo vært litt den forventningen om når skal man begynne å se effekten av det, når skal man selskapene begynne å tjene på det, og nå ser det jo egentlig ut som Microsoft allerede har fått litt gevinst av å integrere AI gjennom Azure og... Ja, de har fått økt salg, men effektiviteten er jo spørsmålet. Det er klart det er alltid lett å få en Microsoft Office-kunde og tjene med på det, da får du bare en faktura. Så det er 30 dollar ekstra per bruker i måneden. Det merker jo ikke folk. Så det, du har så mange kunder som Microsoft har. Men problemet er at det er veldig lite inntekter. Det er bare 6% av inntektene, 6% av veksten av de 25 som, av de 30 som kom ifra AI. Og problemet er at aksjen prises til P40. Og dette er det største problemet med aksjer. Folk ser ikke at de er forskjellen på når de er dyre og billige. Det er veldig stor forskjell på å kjøpe en aksje til P40 og P20. Du kan lett tape 50% på disse aksjene her, uten at du får nedgangskonjunktur.
lett. Og det jeg så jo, vi har jo bilder av avisen av folk, det er fire mann så ut på en brun pub og går ut i avisen her, et fantastisk godt norsk fondsselskap, og som går ut og sier at nå må du satse på USA. Det var 15 år siden man skulle satse på USA. Det er for sent. Dette her er bobleterritoriet, man er veldig forsiktig. Dette her kommer til å sprekke skikkelig. Det er ikke bare det her problemet, Karl Johan. Tesla, Elon Musk, Tesla er morsomt. Sitter litt i det nå. Ja, men han, Elon Musk er jo er veldig flink da, til å gjøre all motstand om til en seier. Altså, nå ser det ut at Delaware ikke godkjenner. Delaware ligger jo i nærheten av Washington D.C. Det er et veldig yndet skatteparadis. Da. Det er minstestaten, og de... Det er der man, mange nordiske selskaper også har selskap i Delaware. Men han har ikke fått godkjent opsjonspakken sin på 55 milliarder dollar. Og da kan han da bruke dette her til å gjennomføre det han har mest lyst til å gjøre. Det er å skape en ny aksjeklasse der han kontrollerer 25% av stemmene. Sånn som Facebook, sånn som man gjør i Facebook og Alphabet. Og da... har han hatt avstemning på Twitter eller på X, da man skal flytte til Texas, og det er jo mulig å flytte til Texas, men så er jo dette her da, at når du først begynner å se på at du skal flytte til Schweiz, da, så vil jo du lete etter ulike kantoner, kan gå til en annen, finne ut av Sydakota billigere, det er masse skatteparadiser i USA, men hovedtanken er jo at han da skal kontrollere 25% av stemmen med veldig litt kapital, og det er jo det mulig for å selge alle de andre, jeg tror han er 17% av Tesla, som er vel verdt 670 milliard dollar siste sjekket, så det blir jo 100 milliard dollar. Og de pengene er jo Morgan Stanley interessert i å få, for han skylder jo de masse penger på et Twitter-lån. Så Morgan Stanley kommer nok til å prøve å hjelpe han å få gjort dette så fort som mulig, slik at han får nedbetalt alle Twitter-lånene sine. Og så vil han prøve å kontrollere 25% av Tesla med stemmene, med minimalt med kapital. Og dette er begynnelsen på slutten på Tesla, som Tesla har vært et fenomen i 15 år. Det er 50% av omsetningen i Zero Date Options er i Tesla, og når Elon da går ut av dette her, og dette blir som en vanlig bilaksje, vi har tidligere i forrige uke skrev at prisingen er 5-10 ganger av de andre bilselskapene, og den ballongen også kommer til, og luften kommer til å gå ut. Så det er ikke Magnificent 7 lenger, det er kanskje Magnificent 6, eller kanskje bare Furious 5, altså AMD ser ut til å sprekke også. Så til slutt da, så er det bare Nvidia som står igjen og alt annet er sagt, så det er en måneds tid de kommer med tall da, og det er jo det er litt det samme der også, de har jo startet selskapet for å selge til seg selv, og det går bare så lenge. Ja, markedet venter jo spent nå på Apple, Amazon og Meta, de kommer jo på torsdag med sine Q4-tall, så da får vi bare følge med, og så tar vi en praten da. Ja. Da er vi straks tilbake med Benedikte Skilpred Fasmer. Hvordan du tjener penger, det er egentlig mitt hode, er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da må jeg mene at den er for høy til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspodd, det var det kanskje på tide. Det var jo litt som der, hva man sier... Har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant. Da er det bare å ta godt imot konsernsjef i Sparebank 1 SR Bank, Benedikte Skilbred Fasmer. Velkommen til oss. Tusen takk. Dere står jo nå midt i en sammenslåing, for dere meldte jo nå i høst at SR Bank og Sørøst-Norge skulle slå seg sammen til å bli en enhet. Det er vel forventet å bli ferdigstilt i løpet av sommeren, stemmer ikke det? Det er riktig, og det er jo to Sparebank 1-banker som har valgt å finne sammen, og danne rett og slett Norges desidert største sparebank, så det er veldig, veldig spennende. Mm. Hvordan går den prosessen så langt? Det går etter plan. Vi jobber på med å slå oss sammen, og det som jeg tenker er, vi forsøker å få til, er jo en kraftfull bank med et verdiforslag til kundene som befinner seg i hele Sør-Norge. Og da som medlem av Sparebank 1-alliansen, som også gir oss både kostnadseffektivitet og god teknologi, så er det ganske morsomt å holde på med. Vi snakket jo litt om det sted. Det er jo den største fusjonen i bank på over 20 år, 25 år er det vel. Er det noen komplikasjoner med en så stor sammenslåing?
Det er alltid krevende å slå to selskaper sammen, og man skal ikke underestimere hva det vi krever oss. Men samtidig så er det jo et privilegium, fordi vi er jo veldig komplementære. Sant? Hvis du ser på smilet langs Sørlandskysten, så er vi har ikke ett overlappende kontor. Vi har bestemt at vi skal ha konsernfunksjoner både i Sandefjord og i Stavanger, og vi skal ha en ledelse som kan sitte begge steder. Det er jo en av de tingene vi har virkelig lært i pandemien at vi kan få til. Og så håper vi jo da at kundene har lyst til å være med oss på den reisen, og at vi klarer å være til stede og gode, og bli en enda sterkere konkurrent i det norske markedet. Når man snakker med PE og Venture, de ser utsiktene for markedet, så er det jo konsolidering er jo definitivt en trend som de har sett, særlig i bank- og finanssektoren. Og du har jo vært involvert i en del prosesser nå det siste. Tror du man kan se flere av disse konsolideringene i sektoren fremover? Ja, jeg tror det. Og det er klart at nå gjør vi jo noe som er ganske stort. Men hvis du tenker deg, det er faktisk 100 banker i Norge, i et land med 5 millioner mennesker. Det er ikke så mange land som har den tettheten av banker. Det er veldig sterk konkurranse i markedet, og jeg tror også teknologi og regulering vil drive dette videre. Og det er helt riktig, vi har jo sittet i mange prosesser nå i høst, bare vi. Og det som nå er offentliggjort er jo blant annet at vi fusjonerer kredittkortselskapet til Sparbank 1 med kredittkortselskapet til Eika. Og så er vi jo ferdig med å fusjonere Fremtind Forsikring og Eika Forsikring, som vil da bli ledende forsikringsselskap i Norge med bare bankdistribusjon. Og det er ganske unikt i verdenssammenheng, faktisk. Og det er veldig spennende. Så vi sa jo det innledningsvis også, at investorene venter jo nå på Fed i kveld. Det gjør vel dere også, tenker jeg. Det blir jo veldig spennende. Mm. Hva forventer du, hva er det du tenker man vil si i dag? Jeg er veldig sjelden uten med prikkestimater, men hvis jeg får lov å trekke de litt lengre linjene, ja. Så er det jo klart at det som er spennende nå, er jo om vi, og da ser jeg liksom også utover Norge, har klart å få bukt med den eskalerende inflasjonen. Og det er jo det som blir litt av nøkkelen til hva som skjer både i USA og i Norge og Europa for øvrig. Og hvis vi liksom titter inn i Norge, så er det klart at sentralbanksjefen var jo ganske tydelig på at vi kan stå på vippepunktet, hvor at vi liksom enten flater ut og at det går nedover. Men det er fremdeles tegn til at inflasjonen er ganske høy, og det betyr at vi har fremdeles risiko på at det kan bli en renteheving til. Så veldig spennende, vil jeg si. Og det er klart at den globale uroen som vi har blitt som enda tydeligere nå i slutten av 2023 og 2024, kommer til å gjøre endringer på veldig mange vis for oss. Det er i hvert fall helt sikkert. Hva er prognosene til deres sjefsøkonomer? Altså forventer de hvordan er prosentandelen på hvor mye man kan vente etter en renteheving og eventuelt rentekutt i løpet av året? Da? Ja, vi tror jo at toppen er nådd. Vi er liksom, det er i hvert fall det som er det vi tror mest på. Og vi tror på at vi kan se en litt fallende rente mot slutten av 2024. Nettopp. Og en myk landing for norsk økonomi. Men med store bransjevise forskjeller. Hvordan da? Nei, altså det vi ser veldig tydelig nå, sant, det er at det er noen både regioner som går bedre enn andre. Og der er jo det, Rogaland i særdeleshet fremtredende, fordi man har en sterk oljebasert sektor og energihub, på en måte, som har et sterk utvikling. Og så ser vi at bygg og anlegg sliter kraftig, og det har noen ringvirkninger for bedrifter som at det er tilliggende næringer. Og så, men personkundene klarer seg veldig bra. Men hvordan er eksponeringen deres mot næringseiendom og olje? I næringseiendom nå så har vi ca. 13% av vår portefølje. Ja. Ikke sant. Men nå som vi ser, hvis vi har liksom litt på makroøkonomien, da, nå som man tror at rentetoppen er nådd, og så kommer rentemarginen og egenkapitalavkastningen deres under press da, og i næringen? Ja, altså du kan si det er flere drivere for banker og bankmarkedet, da, hvis vi snakker litt i stort. Og det ene som skjer nå er jo renteutviklingen som du er inne på, og det er klart at vi kommer jo fra unormalt lave nivåer på rente, som gjør at
man liksom tatt igjen litt på innskuddsrentene, sant? Som var negative faktisk før de rentehevingene kom nå, så liksom det begynte å normalisere seg litt på marginene. Og så har vi tatt stort sett fulgt ganske lojalt med Norges Banks rentehevinger, og det er jo en del av vår samfunnsrolle, sant? For å få bukt med inflasjonen. Men der ser vi at marginene er fallende, rett og slett, og spesielt i personmarkedet. Og så er jeg litt spent på hvordan veksten blir i markedet fremover. Så vi har jo hatt en kreditvekst i sånn totalt ca. 5-5,5% over de senere år, mens nå ligger den og bikker rundt 3, og kanskje underkant av 3. Og da blir det jo enda sterkere konkurranse, sant, om de prosjektene og de lånene som kundene ønsker. Så jeg tror vi skal, det blir litt mer, litt tøffere å være bank fremover. Hva tenker du, Karl Johan? Nei, altså, jeg så på markedsverdien til SR Bank 34 milliarder kroner og Sparbank 1 Sørøst Norge markedsverdi på 8,8 milliarder. Og de er jo åpne om at de går inn i en fusjon fordi at det gjør at balansen deres blir mer effektiv. Altså de kan, de har, det blir mindre kapitalkrav da. Så, du får, så her får du altså da et påfyll av 9 milliarder kroner. Litt som DNB med S-banken, at du får en balanse som kan brukes mer effektivt. Da, hvordan har du tenkt å bruke den balansen? Er det kundene til Sparbank 1 Sørøst-Norge som får bedre vilkår nå, eller er det alle kundene som får bedre vilkår? Nei, altså det som, du har helt rett, sant? Altså veldig mye av synergieffektene i selve fusjonen, det ligger noe på kostnader, men i og med at det er veldig lite overlapp, så er det relativt begrenset hvis vi liksom ser på størrelsen av fusjonen. Men det ligger vesentlige synergier på kapitalsiden. I størrelsesorden 2,5 milliarder kroner. Og som og igjen, dette er jo litt komplisert, men Sparbank 1 Sørøst-Norge er en standardbank og har et visst modellverk for sine kapitalkrav, mens vi er en IRB-bank som er litt mer avansert. Det er egentlig akkurat det samme igjen som du sa med DNB og S-banken. Og det betyr i praksis at når du tar den porteføljen inn i IRB-systemet, så frigjør du ca. 2,5 milliarder i kapital. Og det skal vi bruke til vekst og selvfølgelig til å gi god avkastning til aksjonærene. Så det dekker omtrent en kostnadsoverskridelse på en FPSO da, hvis du skal øke lånet? Ja, det kan, var jo kanskje en litt odde sammenligning. Nei, altså pengene de skal spres over hele landet. Men det er jo kulturelt, så er jo Stavanger og Sandefjord, altså Sandefjord har jo tradisjonelt vært en offensiv by i Norge historisk sett, og Stavanger er den moderne offensiv byen, så det er jo en felles kultur her. Det er ikke noe, det er ikke noen som holder mye igjen her. Det er offensive kulturer som går sammen. Så det er ikke så lett å finne tilsvarende banker som passer andre steder som skal inn i dette selskapet her. Jo, det tror jeg nok ikke. Vi er fremdeles fremoverlente. Vi også, og vi gjerne har flere med i storfamilien. Men du har helt rett, det er ganske gøy, fordi når vi nå blir litt bedre kjent, så det var jo bare noen få av oss som jobbet med selve fusjonen, og sånn må det jo være når alt er fryktelig hemmelig. Men det er klart at etter hvert som vi nå blir bedre kjent, så er det, du har helt, det er helt rett, det er ganske morsomt å oppleve to kulturer som ikke er så veldig ulike. Ja. Mm. Vi skal se litt på veien videre, for det er jo fusjonen, den står jo for tur nå mot sommeren, og alle følger jo spent med på det, og så er det jo selvfølgelig rentebanen og inflasjon som selvfølgelig også preger fremtidsutsiktene her, men er det noe annet som dere kommer til å være viktig for det nye sammenslåtte selskapet fremover? I 2024? Ja, altså vi er avhengig av myndighetsgodkjennelse både fra konkurransetilsynet og finanstilsynet, sant? Så det er jo ikke sånn at fusjonen er et faktum før de har gitt sine ok på det, men det både håper vi og tror vi at skal gå i orden, så det er liksom den biten, og så er det viktigste i den fasen vi er nå, handler jo om å ikke miste blikket på kundene og bli introverte fordi vi skal rigge oss for å slå oss sammen og bli litt sånn selvsentrerte da. Så det store mantraet nå handler om å være til stede for kundene, være på i, både for de som nå har det litt mer krevende på grunn av renteøkningene og ikke minst å se på nye muligheter. Og så håper jeg og tror at vi skal kreere en bank som fortjener kundenes
forretning. Men så lenge det staten, altså Finanstilsynet, gjør det vanskelig for flere banker å bli IRB-banker, altså får lov til å beregne sin egen kapitalkrav, så er jo det et enormt press på å fusjonere inn med en gang man får litt problemer, enten et litt større tapsengasjement enn man trodde, eller man får litt, plutselig må innføre strengere krav til å passe på hvitvasking. Toten Sparebank plutselig ender opp i å fusjonere med Sparebank i en Østlandet. Så det presset er jo der hele tiden. Altså det er jo egentlig rart, det er ikke flere banker som fusjonerer med det sterke presset som er der. Ja, men som jeg sa til deg, jeg tenker at det er nok flere som går litt med de samme tankene, og som ser akkurat det du sier. At, og det er jo ikke bare på kapitalsiden at det er reguleringer. Sant? Nå kommer det at vi må gjøre risikovurderinger og rapportere ganske mye innenfor bærekraft. Og bærekraft, ikke bare for oss selv, men også for kundene våre. Sant? Du har at vi har en viktig samfunnsrolle og oppgave i forhold til anti-hvitvask, som vi skal ha gode systemer og rutiner for, som er utrolig kostbare å ha på plass. Bare for å nevne noe, i tillegg til liksom kundeløsningene. Som det er. Så det er klart at det å ha muskel, investeringsmuskel, til å håndtere alle de elementene, gjør at størrelse faktisk blir viktigere enn det har vært. Og vi har sagt at størrelse og skala kom til å drive bankfusjoner så lenge jeg har vært i banken, nesten 20 år, sant? Eller 25 år det vel. Men det er jo først nå du begynner å se konturen at det skjer i praksis. Så vi har brukt litt lang tid på modning, vil jeg si. Har du noe mer da, Karl Johan? Nei, det er mange ting man kan snakke om. Bank, man sier jo at bank er kjedelig, da, men jeg tror ikke det at de som hvis de hadde visst hvordan balansen til banken ser ut, det er jo nesten ingen bank som har mer enn 20% egenkapitalandel, og du får ikke noe lån hvis du ikke har mer enn 20% andel. Og hvis du da begynner å se på kapitalvektingskravet, spesielt sånn som det var før, så tenkte du bare 1% egenkapitalandel bak hvert boliglån. Det er 10 år siden, da. Nå er det litt mer. Så dette her er det mest gire. Altså, sparebankene, det er hedgefond som ikke har råd til å tape. De har ikke råd til å tape et eneste lån. Det er 2% nettomargin. Så det har vært, hvis hvert 50. lån går galt, så har du null inntekt og møter alle de andre kostnadene med. Så dette her er masse risiko, og du har ikke råd til noen tap, altså. Det er tilbake til sparebanken med som sponsorer alle fotballdraktene, for de tåler ingen tap. Og jeg må få lov å være litt uenig med deg. Jeg tror faktisk at vi har en av de mest robuste bankbransjene i verden. Vi har de strengeste reguleringene på kapitalsiden. Vi blir stresstestet opp og ned i mente, både gjør det selv og av tilsyn og andre. Og vi har en meget robust banksektor. Så jeg tror vi skal tåle også en nedtur. Jo, men det er jo ikke veldig lav egenkapitalandel. Men det er jo for at dere låner bare ut penger til sånn til folk som ikke trenger det. Det er jo det som er, ellers hadde jo ikke dette gått. Ja. Jeg tror jeg vi tar og runder av der. Tusen takk for at du kom, Benedikte Skilbred Fasmer. Vi er straks tilbake etter en kort pause. Du hører på Klokkelandslaget, en podcast fra Finansavisen i samarbeid med tidszonen.no. Og ja, du gjettet riktig. Dette er en podcast om klokker. Vi står her med en av de nyere nå. Hvis man har fulgt utviklingen fra de første Astron-klokkene. Og så har du en sånn liksom Starburst-aktig skive. Men ikke bare om klokkene, vi skal snakke liksom om tingene som skjer rundt, folkene. Men jeg ønsket meg klokke i konfirmasjonsgave. Mm. Alle kompisene fikk det, jeg fikk det ikke. Jeg fikk gullmansjettknapper. Jeg er dritsur på foreldrene mine. Nyhetene, historiene, merkene, hva som er interessant i klokkeverden, rett og slett. Før vi runder av dagens sending må vi også bare opplyse om at HM-sjefen nå melder at hun går på dagen. Helena Helmersson takker jo da for seg etter 26 år hos den svenske klesgiganten. Vi skal også ta en kjapp titt på nye oppdateringer fra meglerhusene, der blant annet Arctic Securities har gått fra kjøp til hold på Storebrand og senker kursmålet til 104 kroner per aksje. Samtidig har ABG gjort en helomvending i Equinor og kuttet kursmålet fra 400 til 275 kroner per aksje. Der det går fra kjøp til salgsanbefaling. Vi vil også minne om dagens utgave av Finansavisen, der du kan lese om tech-startupen Serolytics, som har lokket til seg kjendisinvestorer som Kjell Inge Røkke og Geir Førre. Du kan også lese om Renate Sørestrand Hansen, leder for DNB Eiendom, som venter knallsterke Oslo-tall når boligprisene for januar presenteres på mandag.
Mer om dette og mye, mye mer kan du lese om på fa.no, der du også vil få siste nytt fortløpende gjennom hele dagen. Husk å få med dere økonominyhetene i ettermiddag, og ellers så får dere ha en riktig god dag videre. Takk for nå.